Velkommen til Forum i dag i helt nytt studio. De som har fulgt oss gjennom årene har vært med oss fra Forum Kino til Norgedags kontorer og til nå dette nye studio som vi har bygget her i Credo-kirkens bygg der Norgedag har sitt kontor. Tusen takk til deg som følger oss hver uke her på Forum i dag. Jeg stepper inn for Anita Appeltun Sele og har fått med en spennende gjest i studio. Velkommen til deg, Linda. Tusen takk. Du leder informasjonsarbeidet til Åpne dører, og dere har hvert år noe som heter World Watch List. Fortell hva det er for noe. World Watch List, det er den store rapporten som vi gjør hvert år i de landene der kristne opplever en høy grad av forfølgelse. Så vi samler inn helt ut på grasrotplan det som skjer og forholdene for de kristne. Og så ender det opp da i et stort verdenskart som ser slik ut med de 50 landene der forfølgelsen er absolutt verst. Så rødt indikerer at det er en ekstremt høy grad av forfølgelse. Oransje at det er en svært høy, og gult at det da er en høy grad. Mm. Vi som er journalister, særlig innenfor kristendivstoff og sånt, følger med på dette hvert år. En stor begivenhet når den listen kommer, fordi at det er selvfølgelig et godt grunnlagsarbeid som er gjort, sånn at dette her er på en måte en rapport som sier noe om virkeligheten. Fortell om de viktigste funnene i årets World Watch List. I årets World Watch List så har vi landet på 5 hovedtrender, altså 5 utviklingstrekk som vi følger nøye med på. Jeg kan kort nevne deg. Det ene det dreier seg om ekstrem islam i Afrika sør for Sahara. Mange land sør for Sahara der det har gått ekstremt fort at det har vokst fram. Så har vi dette med at forfølgelsen av kristne digitaliseres. Og da er det Kina spesielt som er i hovedfokus. Så har vi i Asia, så er det grupper av IS og ekstrem islam, eller ulike terrorgrupper da, fra islam som har vokst fram, og vi har forskjellige angrep. For eksempel det som skjedde på Sri Lanka i påska, der mange mennesker mistet livet. Så har vi det som skjer i Latinamerika, Colombia og Mexico, organisert kriminalitet som da går også utover de kristne. Så det dreier seg om egentlig hele, overalt i verden, forskjellige hjørner. Ja, og så er det jo som du sier, det er helt forskjellige årsakssammenhenger som gjør at kristne blir rammet. Kan jeg bli en ting til da? Vær så god. Det som handler om religiøs nasjonalisme er også en dynamikk som har eskalert de siste årene. Det har vi sett i India for eksempel. Nemlig. Mm. De 3 øverste plassene på listen, de okkuperes av Nord-Korea, Afghanistan og Somalia. Fortell litt om hva som kjennetegner situasjonen i disse 3 landene. I Nord-Korea så er det diktatorisk paranoia som er hoveddrivkraften. Det vil si at det sitter en diktator på toppen, og han vil beholde makten for enhver pris. Og for å kunne det så holder han folket i en stålkontroll. Det går ut av religiøse minoriteter og kristne i særklasse. Så vi vet vel om at altså det er vanskelig å vite tall på Nord-Korea, fordi at ting er veldig skjult der. Men det vi vet, det er at det er veldig mange kristne i arbeidsleirer og dødsleirer. Rundt 50 000 i alle fall. Så vet vi at antall kristne vokser, på tross av at det er så tøft som det er. Og så vet vi at vi har klart å hjelpe rundt 60 000 av de i fjor. Så Nord-Korea, det har lagt på listen siden vi begynte målingene. Og vi har ikke sett at det har vært endring til det bedre på denne tiden. Nå er det jo mange som har det tøft i Nord-Korea, da, som sagt, ikke bare de kristne. Men de er hardt angrepet. Et eksempel på hvor ille det er. Det kan være at barna, de blir også indoktrinert på skolen. De kan få beskjed om at hvis dere ser en sånn bok, og så blir de vist en bibel. Hvis dere finner en sånn bok hjemme, så skal dere få en premie.
hvorpå barna kan gå hjem og lete, og de får tips om hvor de kan lete under et gulvbord, bak en reol og så videre. Finn en bibel, komme tilbake på skolen og vise den. Så kan det være at litt senere i uka så er foreldrene vekk, og de ser de aldri mer igjen. Ofte er det sånn at når de tar noen for å være kristne der, så fjerner de tre generasjoner, både besteforeldre, foreldre og barn, for å utrydde ideologien. Så det var Nord-Korea. Somalia og Afghanistan. Afghanistan er nummer to på lista, så kommer Somalia ganske tett opp under. Der er det helt andre dynamikker. Der er det er typiske klan- og stammesamfunn. Så der er det ikke myndighetene først og fremst som står bak forfølgelsen, men det er familiene og stammen og helt nærmiljøet. Det er muslimske samfunn der skam- og æreskulturen er sterk. Så det å bryte ut av familien, for eksempel å konvertere, skifte religion, det blir sett på som en stor skam. Så familien er da på en måte forpliktet til å forhindre dette. Og hvis ikke de klarer å få familiemedlemmer som da har gått over til for eksempel kristendommen tilbake, så kan det være døden som er løsningen på det. I Somalia, der ser vi også at religiøse myndighetene har tette bånd til myndighetene. Så det er svake myndigheter som ikke tar tak i dette og jobber for trosfrihet, som også gjør at det kan pågå. Ja. Og i Afghanistan så er det jo et kaotisk samfunn. Det er et kaotisk samfunn. Ekstremistiske grupper også er jo en del av det, både i Afghanistan og Somalia. Men Afghanistan, det er et av de landene med ganske høy, ikke kirkevekst nødvendigvis, for det er ikke kirke der, men altså vekst av kristne. Kristendommen, eller evangeliet, går frem i Afghanistan på tross av at den dør ligger som nummer to på listen. Du nevnte Nord-Korea. Det er jo et kommunistisk diktatur, og dere bruker begrepet diktatorisk paranoia. Det som er interessant, det samme kan jo sies om Kina, også et kommunistisk land. Og de forfølger ikke bare kristne, men også muslimer. Og ideologien går jo på at lojalitet til noe annet enn regime er en trussel. Mm. Sånn at det er isolert sett ikke bare kristne som rammes, men det er alle som ikke vil føye seg inn under staten og se på lederen som en gud, om du vil, i kulturen. Og i Kina har jo kan det se ut som det går i retning av at diktat, eller han som sitter da på toppen, vil bli opphøyet. Altså ja. Nå har han fått sitte på livstid, om han vil, det er kommet inn. Jeg er ikke sikker på om det var for 2 år siden, men det er i alle fall ikke veldig mange år siden den loven ble innført. Og vi ser at i en del av kirkene så blir det byttet ut bilder av, fra bibelhistorien med bilder av han. Ja. Så det er jo... Ja. Ja, det er skremmende i Kina. Du nevnte det, vi kan ta det også når vi først snakker om det, denne digitale forfølgelsen, som er noe nytt, og som er veldig, veldig skremmende egentlig, fordi at disse landene som driver med ansiktsgjenkjenning, først og fremst i Kina, men dette er jo teknologi som lar seg eksportere til andre regimer. Dette er jo teknologi du kan kjøpe. Mm. Og det er også kan vi si at Kina har nettopp solgt dette til Iran? Nettopp. Mm. Og India driver med noe av det samme. Og de kan også bruke teknologi til å krysse landegrensene. Altså Kina kan drive med fiendtlig aktivitet og overvåkning av kristne, både vi som kommer fra andre land, men også folk som lever i eksil. Og straffe deres familier og så videre. Dette er en velkjent kultur. Så det med digital forfølgelse er jo kanskje det som kommer til å prege World Watch List i 2021, og 2022 og 2023. Det ser ikke bort ifra. Og det som det er jo at Kina er verdens mest folkerike land. Så det er jo enormt med mennesker som lider under dette. De har en app der som kalles for WeChat. Det ligner litt på Facebook kanskje, men de kan bruke den til å betale varer på grønnsaksmarkedet, til å betale på bussen, til å betale på, ja, når de er ute og reiser, hva som helst. Den kan trackes. Så de kan følges overalt der de går. Og hvis ikke de har mobilen med seg for å betale med den, så kan de få problemer med å betale. Ja. Og om de legger mobilen igjen hjemme, så vil det merkes.
också att den inte är med. Så det är på något möjligheterna är väldigt stora till att kontrollera befolkningen. Ja. Vi vet att i de kineserna håll på sig de må du hjälpa mig. Vad står det stilla namnet? Uigurerna. Uigurerna. Ja. Det är väl 1,6 miljoner uigurer och runt 1 miljon av de är i omskoleringslägren. Där är också en del kristna i dessa omskoleringslägren. Men de kan på en måte kontrolleras för de trots allt är lite begränsade. När det gäller kristna så är det runt 100 miljoner och du kan inte ha 100 miljoner i en läger. Så därför så blir de heller övervakade. Ja, och de, men det är ju som du säger också att förföljelse det är det utlöser kyrkeväxt och väckelse och nu är det flera kristna än medlemmar i det kommunistiska partiet i Kina varit i flera år. Det stämmer. Och antal kristna växer. Och det gör ju att det är ju inte gitt att detta regime kan få fortsätta och styrka sig på denna måten. Det är ju därför också de är så ängsliga för kristna. För det att när det blir så många kristna så är man plötsligt en maktfaktor. Ja, och man är i alla delar av kulturen. Du kan inte säga att de tillhör en samhällsklass eller en yrkesgrupp eller en geografisk region. De är överallt. Och därför har de också kommit in med en regel som är väldigt begränsande för de kristna. De säger att barn och unga under 18 år har inte lov att delta på en gudstjänste. Och det är tänk på alla söndagsskolorna som då blir tomma hållt på sig. Jag snackade med ett par som leder ett stort missionsarbete i Kina i fjol. Och för att höra lite, för vi hade ett tal om att runt 60% av alla kyrkorna i Henan-staten, som är den staten där husgruppebevegelsen startade, var stängt på ett år. 60% av många tusen kyrkor stängt på ett år. Så jag spurte, kan det vara möjligt att det är riktigt? Och så säger de, yes, probably more. Ja, mest sannsynligt andra flera. Och så sa de, men det tränger inte bety att menigheten i Kina kommer till att gå tillbaka, tvärt emot. Men så igen så säger hon med tårarna rännande ner att but there will be so much pain. Det vill bli så mycket smärta. Och så Kina är något som är viktigt att vi bär med oss i våra hjärta och våra bönna. Ja. Och evangeliet kommer inte till att stoppa där. Är det riktigt att säga si att kvinnor rammas hårdare än män, i alla fall annorledes än män i förföljelse, vi snackar generellt i världen? Det är i alla fall riktigt att säga si att de rammas annorledes. Och väldigt ofta så rammas de mer skjult. Tidigare så var det gärna männen som var mest synliga, sant? En pastor som blev fängslad, torturerad och ja, det kunde vi veta om och vi kunde be för han, men vi tänkte inte på eller visste inte om och kände till kona som satt igen med alla barnen hemma utan försörjare och utan beskyttelse. Så det är en sida där. Vi har kvinnor som har konverterat och fortsatt är gift med en man som för exempel är hindu eller muslim. Vi känner exempel på kvinnor som har blivit länkade fast i väggen i hemmet sitt, bara försvinner från samhället. Ingen vet mer om det, ingen har hört mer om det. Det är den sidan. Så har du det som jag vill si är en av de skitnaste formerna för förföljelse. När unga jenter blir kidnappade och våldtatt. Det som sker då, det med våldtatt av kvinnor är ju en metod som ofta blir brukt i krig i en del land. För att de ödelägger nästa generation. I många samfund så är det så att detta med våldtäkt är väldigt skambelagt. Så då är det ödelagt för livet i förhåll till detta med att starta en familj och så vidare. I Nigeria har vi sett mycket av detta. I Nigeria har vi sett mycket av detta. Ja, och det är väldigt, väldigt, det är väldigt ont att höra om. Där är också i Nigeria många änkor som har sett sina män bli dräpt. Så många kvinnor lider mycket på grund av sin tro. Vi närmar oss slutet. Vi måste snacka lite om öppna dörrar. Fortell lite om arbetet deras i Norge och internationellt. I Norge så har vi en 13-14 årsverk. Vi är decentraliserat så vi har kontor i Oslo, Kristiansand, Stavanger, Bergen och Ålesund, forløpig. Vårt uppdrag det är att styrka den delen av kyrkan som är förfyllt.
på alle de måtene vi kan. Så det prøver vi på. Og så har vi et annet oppdrag som å være med og styrke menigheten i Norge med vitnesbyrd og utfordringen fra den forfylte delen av kirka. Så det på en måte de hovedoppdragene vi har, først og fremst å styrke kirka der ute, så den kan være kirke på de mørkeste stedene på jorda. Og så er det da at vi tar deres eksempel. Og så er Åpne dører ikke bare et norsk arbeid, men er det er et stort internasjonalt arbeid med en spesiell historie. Det er en spesiell historie. Broder Andreas ville tro at en god del har hørt om. Han fikk et kall av Gud i 1955 om å bringe Bibler inn i Sovjet. Og det gjorde han i mange, mange år. Så tjenesten startet med å bringe Bibler inn til de som ikke hadde Guds ord. Så har vi vokst, så nå er vi i 76 land, der vi hjelper med alt fra Bibler, ledertrening, stå sterke i stormen seminar, traumehjelp, nødhjelp, skolegang, mikrolån, you name it. Alt dette hva de trenger. Så de definerer behovet, og vi hjelper dem så de kan stå fast. Hvordan kan folk koble seg på arbeidet til Åpne dører, hvis de vil vite mer eller bli engasjert? Mm. Vi har et blad som vi sender ut en gang i måneden. Det er gratis. Sammen med egentlig det viktigste, og det er det viktigste vi gjør, det er å be for de som er forfylt. En bønnekalender som går an å ha i Bibel og andagsbok. Det går an å få ved å sende en SMS med bønn til 2160. Så har vi en hjemmeside, opendoors.no. Og vi har en YouTube-kanal med egne TV-program og små filmer. Så søk opp Åpne dører på YouTube, så finner du også en del der. Og de som vil vite mer om World Watch List, de kan gjøre flere ting. De kan gå inn og se på Facebook-siden deres, presentasjonen som dere hadde i Oslo. Ja, først og fremst hjemmesiden. Den ligger også på hjemmesiden. Og gå inn på opendoors.no og gå inn på World Watch List der, så finner vi beskrivelser av hvert enkelt land, små filmer, trendartikler og så videre. Ja, og der er også presentasjonen som dere hadde i Oslo når dette her ble lansert tidligere i år. Ja, den ligger også der. Fantastisk. Det er så viktig det arbeidet som dere og andre selvfølgelig gjør for de forfulgte kristne rundt omkring i verden. De er våre trossøsken, og vi skylder å ikke glemme dem. Og så er det jo et perspektiv at vi lever i et kristent land i Norge, og vi har mye å være takknemlige for, men vi har også mye å beskytte og forsvare, sånn at ikke denne forfølgelsen også kommer til våre grenser og til våre kommende generasjoner. Så det er, jeg vil takke dere for det arbeidet som dere gjør, og gir oss informasjon som vi trenger, også informasjon til norske myndigheter, som vi vet kan bidra til og har bidratt til økt bevissthet blant norske politikere, om at vi skal gjøre noe for de forfølgte. Ja. Tusen takk for at du kom i studio. Takk for at vi fikk komme. Ja, det har du altså. Vi følger spent denne utviklingen når det gjelder de forfulgte kristne. Og vi skal selvfølgelig følge dette her også neste år, men gjennom året. Du kan lese om det i Norge i dag. Vi er veldig opptatt av denne problemstillingen. Vi er opptatt av at Norge ikke skal havne på denne listen om 10 år eller 20 år, men at vi også skal være med og beskytte om trosfriheten i Norge, hegne om den kristne kulturen, og i det hele tatt være et land som ser positivt på kristendommen. Og da er dette en del av bakteppet, at vi ser at når ikke man gjør noe aktivt for å forsvare det, så får man denne type problemer som vi svært ugjerne vil ha i Europa. Og så er vi takknemlige til Gud for at han har gitt oss dette fantastiske landet å bo i. Nå får du Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Demokraten i USA har smidd sine våpen mot Donald Trump flere ganger. Og hver gang har det rammet de selv. Alt tyder på at riksrettssirkuset blir et nytt eksempel på det samme. Demokratenes leder i representantenes hus, Nancy Pelosi, var opprinnelig imot å reise riksrettssak mot Trump. Hun er kjent som en strategisk politiker. Og nå tyder alt på at hun skulle lyttet til sine første instinkter. Riksrettssaken var upopulær. Den førte ikke frem til domfellelse. Og den ser ut til å innebære et netto politisk tap for demokratene. Amerikansk politikk er dypt splittet og polarisert. Og det preger hele det amerikanske samfunnet.
Det er ikke lenger snakk om hva som er rett og galt, eller hva som er ganglig politikk, men hva som tjener mitt lag. Det var i dette klimaet Trump ble valgt, og han har gjort lite for å redusere polariseringen. Han har i stedet gjort det til sin styrke å beherske dette klimaet. Det har han gjort ved å bryte alle uskrevne regler i politikken. Det er i USA som det er i Norge. Venstresiden har hegemoni i media. Og på samme måte som i Norge er det media som bestemmer og setter dagsorden. Har et samlet pressekorps bestemt seg for en virkelighet, så får de det som de vil, nesten alltid. Donald Trump har aldri akseptert denne virkeligheten. Fra første stund har han sett på media som sin hovedmotstander, og det demokratiske partiet som en filial av mediemakten. Derfor sier han de forferdeligste ting om journalistene, og de har mer enn nok med å forsvare seg selv. Dette har ført til en endring i amerikansk politisk liv. Gang på gang har medien blitt avslørt både for sin ideologiske agenda, men også for bevisst å villede publikum. I perioden 2016 og frem til i dag, Trump-epoken, er tilliten til media den laveste den noensinne har vært i USA. Mellom 32% og 41% av befolkningen sier de har tillit til mediene. Til sammenligning er tallet rundt 80% i Norge. Vi har altså vesentlig større tillit til norske medier. I USA er det betegnet nok demokratiske velgere som har størst tillit til medier, 69%, mens partiuavhengige har mindre, 36%. Blant republikanere så har bare 15% av velgerne tillit til medier. Det har ikke manglet på angrep mot Trump fra mediene og det demokratiske parti synkront. Og mens tidligere republikanske presidenter, for ikke å snakke om deres partifeller i kongressen, ville bøyd av, har Trump gått til motangrep på mediene hver eneste dag i 3 år. Denne holdningen, eller dette lederskapet om du vil, har ført til at presidenten har en kruttsterk koalisjon bak seg i partiet i sin alminnelighet. 95% støtte, det høyeste noen republikaner noen gang har hatt. Og i kongressen i særdeleshet. Resultatet av Trumps standhaftighet og motstandernes fortvilte kamp for å finne noe å felle han med har vært oppsiktsvekkende. Den har vært like uforutsigbar som presidenten selv. Gang på gang har det sett mørkt ut for Trump, og hver gang har angrepene på han endt med tap og selvskudd for demokraterne og mediene. Det begynte med Russland-etterforskningen. Den skulle bevise at Donald Trump samarbeidet med russerne for å manipulere valgresultatet i 2016. Det viste seg at det hadde han aldri gjort. Anklagen var en usannhet som bygget på fabrikerte bevis. Det ble en ripe i lakken for både demokraterne og media. Da den mye omtalte Mueller-rapporten som skulle felle Trump ble presentert i april i fjor, og den viste at anklagene ikke stemte, falt CNNs seertall med 26% på 1 måned. Når Trump utnevnte juristen Brett Kavanaugh til den ledige plassen i amerikansk høyesterett høsten 2018, begynte kampen fra mediene og demokraterne for å bringe han i miskreditt. Det førte til at han ble anklaget for å ha forgrepet seg på kvinner for nesten 30 år siden. En troverdig kvinne med en lite troverdig historie var det demokraterne hadde, og presset økte på Kavanaugh. Det økte om at han skulle trekke seg. Det ville være et nederlag for Trump. Men Trump trodde ikke på anklagene, og ville ikke, i kjent stil, la seg presse. Han ga i stedet Kavanaugh full støtte, og Kavanaugh trakk seg ikke. Han ble høyesterettsdommer, og resultatet ble det samme som med Mueller-prosessen. Mediene og demokraterne tapte anseelse. Trump styrket seg. Det siste forsøket på å felle Trump, riksrettssaken, ser ikke ut til å ende noe annerledes enn Russland-saken og Kavanaugh-nominasjonen. Alliansene mellom demokraterne og media har samlet sitt tyngste skyts mot Trump. Riksrett har bare blitt gjennomført 2 ganger tidligere mot presidentene Andrew Johnson i 1868 og Bill Clinton i 1999. Trump overlevde denne prosessen lett. Sammenholdt med det faktum at amerikansk økonomi er på sitt beste noensinne, og det stadig settes rekorder på amerikanske børser, taler alt for gjenvalg for Donald Trump i november i år. Demokraterne var sikre på at Donald Trump ikke skulle få mer enn 1 periode i Det hvite hus. Dersom de mislykkes med å ta presidentjobben tilbake senere i år, vil historien fortelle at de falt for sine egne grep. Hvis du vil følge med og få et korrekt perspektiv på det som skjer i amerikansk politikk, sammen med alt det andre Norge i dag skriver om, så må du prøve avisen. Vi sender den til deg gratis i 5 uker hvis du ringer til oss. 55 92 29 00. Ring oss, så sender vi avisen til deg.